Velkommen alle sammen. Vi skal ut og prøve å synge sanger og saker og ting som har levd i det som vi må kalle Bømlo sitt teater i 50 år. Det er mest ikke til å tro. Og du kan si at en del av de som er med her nå, de synger kanskje litt sånn på siste verset. Men det skal gå godt. Hvis alle bare er rolige og sitter fint. Vi skal også ut og reise, ikke sant? Og vi skal være hjemme, og så får vi en lengt, og så ferer vi av gårde. Og så, sånn som det pleier å gå, så må en liksom hjem igjen. En kar som... Ja, han er vel musikalsk på sitt vis, men... Jeg prøver av og til å dra fram Jon Fosse. Han er vestlending, han interesserer seg for tysk kultur. Han er Nobelprisvinner, det er ingen andre her, så nei. Og han liker nynorsk. Og han har stått og stirret på Svaberg, ikke sant, og sitter ute over havet, sitter på horisonten langt der borte. Og han har et lite dikt. Det tar ikke mer enn 7 minutter i hvert fall. Det heter Hav og himmel. Ikke mer. Bare gå og kanskje se at alt er som splittinger mellom hav og himmel. Og så røyster de som prøver å si noe. Kom barn og ta i panna nu, så skal
Vi kan ikke leie ut på en reise dette jubileet uten å ha med oss Birger Røksund. Han har vært med oss i mange sammenhenger, og kanskje spesielt på en av de kabarierne som vi hadde. Og Birger Røksund, han var en ekte fiskerbonde og skrev om dagligdagse ting som han hadde ganske god realkompetanse på. Og et av de som skildrer hvordan forholdet mellom naboer var, på sjø og land for så vidt, i dette tilfellet på sjø, der to stykker ikke var helt enige om hvem som hadde rettighetene og hvem som hadde øyre i land når det skulle kastes sild, kastevåg. Han ordene var inne på vågen en natt. I lettbåten lå han og lydde. Da hørte han silda. Hun spratla og skvatt, og teiken på innsegan tydde. Men heimfolket lå inn i naust og sov. De mente at vågen de åtte, for andre å kaste, var rekna som rov. Men ordene han tykte han måtte. Så lydløst han hamla seg heim til Sibu og lagor nattsvendtørna. Og dette var karrer som kunde seg snu, treg, trøye og runda om hjørna. De tårde mest ikke på tiljene trø, så stille de for fram i landet. Og vettet var keipar med lite grann sjø og årene i humlebandet. Ja, ja, de brutla vel noen når nota skulle gå, så rart det den også skal skunda. Uten austøra endre på vågen løt sjå, som fuglen på kvisten han lunda. Og nauste så uldra de ut som et skre, og i båtene for de så skotten. Ja, en og to tause i laget var med og tok øyre på spillbåten. Han Anders og Daniel kasta ut not, og der manglet det ikke på kreftet. Fire satt fremme, tog spentak imot, så årene taktfaste treffet. Han Stola Peder, og Karin med kryl, og Steffen, og Stiola Stassen, og Odde i mål var kvass og en syl, for han var i notlag i basen. Så kastet de begge, i armod og slit, og endret han tok til å kjenne. At vågen var deres fra Arels tid, da måtte jo Oddne bestemme. Men støtterne har vært en trave og fant, og aldri han vart noe annet. Og Endre, som hun gikk til alter sitt land, nå har ikke fritt var han banna. Da silda hun opp gjennom nøtene brast, og det var som hun ville deg sprenge. Og da skjønner karrene at her var et kast som velkomne samhalde trenger. Og fjåger opp av Endre fra feringen sin. Hvem kunne hun slikt noe drømme? Nei, du Ådne er basen, så stordotter Finn, så nå får vi teia og glømme. I dag skulle de være slikt styggelig skrål, da skulle nå aldri ha fallet. Og kastet sitt tok de opp 10.000 mål. Og siden vart vågen for alle. Fossing.
Haugesund kunne bli litt lite for noen. Og mange ville ut og reise, komme seg liksom bort. Og de drømte nok om et annet liv, ikke så mye slit kanskje. Og de hadde eventyr i øynene. De måtte stort sett bruke båt. Jon Fosse, han har skrevet et lite dikt som heter Båt. Båten ligger så rolig på den blanke sjøen, så stolt i sin tause byrgskap. Og så å gå ombord, og så å løse fortøyinga, og taust legge ut. Og siga langs med landet, medan bakkene og trea andar jamt, og himmelen stryk håret. Oh,
han åka under däck och Fritjof pejla alle rum i snu. Det syn vi då fick sjå, ja det fyllde oss med skräck. Men fader tänkte drukna oss och skuta hovar läck. Minns han med Asse Ransen, för det skippen sikkert har förstod karoffret Fritjof Andersson och jag. Men Fritjof tog det mål. Ja, men vi har med oss
og har hatt med oss mange på denne reisen. Vi kan vel ikke unnlate å nevne Evert Taube. Vi skal tilbake igjen til Evert Taube nå. Og Erik By. Altså to trubadurer, en fra Norge og en fra Sverige, som har sett preg på visesangen i alle år. Begge likte å reise. Og Evert Taube, han likte veldig godt å reise i Sør-Amerika. Og om det var kvinnfolk eller ville dyr som lukket mest, det vet den vel ikke. Men nå skal vi prøve oss på en som vi allerede hadde i 1979, som Douglas den gangen sang. Fridtjof og Carmencita. Men da må en vel kanskje kle seg opp for anledningen. Er ikke denne på Romo? Så hakker meg bare ut. Jeg er så vant til å ha påklederske. Ja. Og denne her, den fikk jeg låne ifra, jeg tror det var Kristoffer Columbus. Det var i hvert fall en kjent kar der borte, de traktene der. Fridtjof og Carmencita. Sommer er noen som jeg omsider langt forlata. Staden ligger ikke langt fra Rio de la Plata. Like i kanten av den blå er Atlanten, og med pampas har tomt seg mange hundre grønne mil. I kommeria det en etkamp jeg blir, for jeg ville danse tango. Dragspill, fiol og mandolin, høres fra kroa og i salen steiger inn. Der brukken i man til at kommer roser på varmen satte dårande vakt. Stå i en butikk, og forresten
vi går til Saltsjøen kvar ljus i dag. Sången, den handlar om något så fint som prokrastinering. Och det är väldigt populärt uttryck i våra dagar. Det betyder alltså att utsätta något som det borde ha gjort nu till kanske lite senare. Ett annat populärt uttryck är ju carpe diem, grip dagen. Det ska vara så väldigt populärt. Och ta tingen med en gång och göra färdig och törka golv, vaska golv och vaska hunden och deja hunden på tur. Och det är carpe diem. Men alltså i Östervåll, där jag växte upp, där sa de då att går det inte idag, sa de, så går det imorgon. Och går det inte imorgon så går det dagen efter. Och går det den dagen heller så får man vänta lite. Och då åg en slags visdom med optimistisk lärare. Oj, oj, oj. I morgon vart lite av en dag. Men idag, nej idag, ger det inte slag. För idag har jag gärna att fundera på. Men kom att i morgon så ska du få sjå. I morgon, men inte idag. Idag, nej idag, ger det inte det slag. Idag vill jag ligga på ryggen och sjå. Och lacka som svingar sig hög. Ska det gå slakta en stut
jeg skal av gare og banke han Knut. I morgen skal jeg gå hente heim mjøl, og jeg skal skumøra og brydja meg øl. I morgen, men ikke i dag. I dag, men i dag, gjør jeg ikke det slag. I dag vil jeg ligge på ryggen og sjå, og lærka som svinger seg høyt i den rå. I morgen kjem vår kuss på Færing og Naust. Da setter jeg en glase som datt ut i haust. I morgen en dag, da skal garne i sjø, og da skal han bli para i stand på brød. Så dreier det Stina i støa en tripp. I morgen da skal jeg til Stine mor fri. For i morgen skal Stina bli min. Ja, skit om! I morgen, men ikke i dag, i dag. Nå skal vi litt tilbake igjen til Birger Røksund. Og som jeg sa, så var det ikke bare på sjøen at det var vanskelig å være to naboer som ikke alltid kom til ens. Nå er det jo sånn at når jeg nå skal ta grannar, så har jeg jo alltid hatt Johan med meg på dette her, men han er blitt pasifist på sine gamle. Han nekter, han vil ikke slåss mer. Så da skal jeg ta grannar alene. Og den går også på ukvems ord og krangel. To naboer, Gudmund og Storola Per, ble fykende sinne og galen. De var ute på våren da og plaget der med dine forargelige smalen. For Gudmund han hadde en sau som så fort han slepte den ut om dagen, for over gjerdet så lett som en hjort til Storola Per inn i hagen. Og Storola Per var på vakt som en varg og poia i høyeste været, og Gudmund gaulte, og da var han arg. Du har jo ikke skikkelig gjerdet. Så stod de på batjen og steppa i lag gebisso de hadde lagt fra seg. Og Gudmund han lova for dyrt at i dag skulle Storola Per få klå seg. Men Storola Per han held inga preik, han slo ut med neven i lufta og mente at dette slik farlige leik skulle granna vete for dufta. Men Gudmund den gången, i oppgjør et stund, treiv Storola Per i natjen, og ingen vet hvorleis i bunn og i grunn. Men begge de havna i batjen, og de tro. Så lå de og velte så lenge til sist de var så anpustende de gapte.
Og ingen kan seie ei sanning, for visst kven var så vant og så tapte. Men sjukelig gikk de veka og sveiv. I kjakane vondt hadde vorte. Og ein ting var sikkert, at dette seg skreiv ifrå denne bruduljen der borte. Til sist så var Gudmund så brennande viss. Han kjende det tydeleg på seg. Han måtte ha teke eit gale gebiss den gongen han la dei frå seg. Så var det å gå denne tungsame gong til Storola Perl og byta. Men naboen han hadde nett samme trong, så han kunne ha spart seg og syta. I Storola stover kjelen heng på, viselig i sammen de snakka. Og langt ut på dagen når Gudmund skulle gå, han stod der i døra og takka. En kan ikke vente stort vet og en saus og vet, for den bruker så harda.
bæsje. Beste, og det er vi ikke alltid like flinke til i dag. Nå kommer en sång som forteller akkurat at alt som lever, det skal ha en sjanse, det skal overleve, ikke bare leve. Lunna, la løve få blakve.
alt går mot en ende. Vi ser en del eldre menn bak meg her. Og til sjuende og sist så tenker jeg at de har lyst til å reise hjem. De har lyst til å være hjemme. Og da er det forunderlig hvordan små og hverdagslige gjøremål plutselig kan bli veldig viktige å få gjort. Og at det betyr mye med de små tingene i livet òg. Ikke bare Carmen Sitan nede i en eller annen langt vekke. Og Jon Fosse, han har et dikt om den gamle mannen. Kan jeg nå si at det er ikke mye han gjør på, altså han, men han er gammel mann. Den gamle mannen. Den gamle mannen løfter en kopp. Flytter han litt. Vært stående og se på koppen. Så flytter han koppen attende der han først sto. Så snur han seg. Går noen steg, stogger, snur seg attende, vært stående slik. Den gamle mannen går og setter seg ned i en stol. Han ser framfor seg, han vært sittende slik. Så reiser han seg, den gamle mannen. Og går mot bordet med koppen. Han løfter koppen opp. Han går attende til stolen. Han setter seg ned. Og han løfter koppen til munnen. Skuta og kom inn i går med kjem fra varmere strender. Der solskinn og vår. Stop.
jämt och på gott och ont. Och hade skon om för fyra och för. Och jag älskar hos hon i skåto. Så är tur ingen annan man hör. Pustetången är så god från båten. Och lämpar pallar så rej mig då i. Med ett handlag så är vart på gråten. Och jag tänkte att sang, så har jeg fått i oppgave å presentere ensemble. Begynner med musikantene, kapellmester Jon Magne Sørensen. Og gitar baki der, Jan Ove Morlandstø. På bass, Åsmund Nese. Også på gitar, men også som en del av gjengen, Kjell Olav Skare. Fiare, Johannes Gjelland, Emma Konrake, Marianne Lundskorpen, Margrethe! Ja, ah, det der er noe ditt. Ok, men det er alderen. Så er det Frode Steinsland, det er Nina Sele, Finn Deins, og ytterst nede i kroken der skimte med Elbjørg Våge Krukhaug. Så, tusen takk for at dere hørte på oss. Nå kommer verdens fineste sang til avslutning. Ja, unnskyld da. Jeg heter Dag Bøtun. Hun på Bøtun.